Står telefonen min der? Ja! Hallo! Hei, jeg håper du hører meg ganske godt. Jeg skal ikke stå for langt unna, skjønner jeg. Jeg spiller inn en video ute i dag, fordi jeg har vært ute og gått med en deilig tur. Nå er det lørdag, når du ser det her er det søndag antageligvis. Men jeg har en viktig beskjed til deg som føler deg annerledes. Føler du deg annerledes? Føler du at du ikke er som de andre? Føler du at det er et eller annet galt med deg, eller at du ikke skjønner hvorfor at du ikke kan oppføre deg eller være sånn som de andre? Føler du deg annerledes? Jeg vet hvordan du har det. Jeg følte det også sånn i ekstremt mange år. Jeg har en viktig beskjed til deg. Det er faktisk at du er annerledes. Du er annerledes. Du er antageligvis utrolig unik. Og grunnen til, som jeg ser det, grunnen til at jeg da, jeg kan dele fra mitt eget liv, gikk og skulle føle på at jeg var så utrolig annerledes enn alle andre. Jeg skjønte ikke hvorfor jeg ikke passet inn i klassen, hvorfor jeg hadde så få venner, hvorfor jeg ikke fant meg en miljø, hvorfor jeg ikke fant meg til ro på jobben, ikke ro noe sted. Oi, der da telefonen er, ja. Ja. Hvorfor jeg følte meg sånn, det var fordi det, all separasjonen å føle seg annerledes, det skal vekke noe i deg. Det skal vekke den lysten og det begjæret til å gå din egen vei, for antageligvis så skal du gå din egen vei, for du skal finne ut hva som er veldig spesielt med deg, og det kan jeg hjelpe deg med en innsikt til, som jeg ser veldig klart nå, og det handler om at du har antageligvis, som jeg gjorde i veldig mange år, søkt validering utenifra. Du har søkt at moren din skal si at du er flink, at du gjør det bra og du vil gjøre henne stolt, eller faren din, eller vennene dine. Du vil være populær i vennegjengen, du vil prestere, si på trening, på skole, med jobb, whatever. For at du søker at andre mennesker skal bekrefte deg og si at du er flink, eller at du er pen, eller at du er dyktig, på en eller annen måte. Det her gjorde jeg i mange år. Når jeg fikk ros fra andre, da følte jeg meg verdifull. Du skal da, som jeg har klart, finne denne valideringen inni deg selv. Du skal ikke basere deg på mora di eller faren din lenger. Hva de sier, det skal du rett og slett... Altså, noen av oss har jo veldig kjærlige foreldre og sånne ting, men uansett hvor kjærlige eller ikke kjærlige, eller hvor mye dårlige ting de har gjort mot deg, hvis det er tilfelle, så skal ikke du bry deg noen ting om hva de mener lenger. Det skal du ikke bry deg noen ting om, så frem til du er myndig da, vil du merke. Du skal ikke la det dems perspektiv på deg styre deg lenger. Det er kun deg selv. Og du skal snakke pent til deg selv, du skal være medfølende for deg selv, ha empati for deg selv hele tiden. Og som jeg sa innledningsvis, du er antageligvis veldig spesiell. Du er antageligvis veldig unik hvis du hele tiden har følt deg utenfor. Kjenn etter inni deg nå, når jeg sier det, at du er antageligvis annerledes. Altså, alle mennesker er jo annerledes, altså ingen er jo like, men hvis du har følt veldig, veldig, veldig på å være utestengt og følt det annerledes, kjenn etter inni deg når jeg sier det nå. Tror du at du er veldig spesiell? Tror du på at det er noe veldig spesielt som egentlig bor der inne som ikke du vet helt hva er enda? Kjenn etter. Jeg tror det. Jeg tror på deg. Separasjon, smerte, lidelse, angst, sosial angst, Gud vet, som fører med separasjonen på denne siden, tar deg til ønske og begjære om å være en del av det hele, en del av alt, og forståelsen av hvorfor ting skjer som det skjer. Hvor du ser hvor unik du er på den andre siden. Klarer du å stole på noe i litt større grad, at den kanskje smerten du gjennomgår akkurat nå, kan ta deg.
kan ta deg dit du skal, for jeg tror du skal et spesielt sted. Det vil jeg bare si til deg i dag. Håper du har en fin dag, og jeg sender masse kjærlighet til deg og din reise. Så håper jeg du kan kjenne etter inni deg at det er noe sannhet i det her. Ha det godt så lenge.